fortsett å spille fotball! Jeg heter Sigve Rørstad, 23 år fra Sjøholt på Sunnmøre. Jeg har spilt tidligere i Ørsko, Ålesund og Baune. Og favorittlag i England er Manchester United. Hey!
Den der, det nydelig. Første målet. Ja, deilig. Men vi slår jo tredjevisjonslag da, så det er jo bra for det. Hva er det du er fornøyd med da? Kan du utdype det? Jeg synes det virker som om de har sluppet seg litt løs, og det synes jeg er kjekt. Det viktigste for meg er at guttene har det gøy, og det skal være gøy å spille fotball, og da skal ikke vi ha et regime som gjør at vi føler oss bundet, eller at vi skal spille med skulderen opp under ørene. Og det synes jeg de gjør i dag. Jeg synes vi spiller fotball, og vi tør å slippe oss løs, og vi tør å være oss selv. Og så har vi lyst til å være en glad gjeng ut på det, og det synes jeg vi da. Har du troen på å opprykke? Ja da, jeg har troen på at vi kan vinne alle fotballkampene, og da blir det vel opprykt til slutt da. Magnus Brus som kommer inn og skårer seiersmålet er jo fantastisk. Han er jo gamle karen, så det er gøy for han. Så jeg håper at det blir en liten sånn vitamininsprøytning til disse unge.